Spin Spider! Hvor skal du nå? Skal stå og spille golf! Det blir verst, det. Hva vet du hva klokka er, da? Nei. Kvart på sju. Nei, det er kvart på åtte. Sorry, det var kvart på åtte. Ja, men nå skal jeg ta et slag. Vent. Si det en gang til. Hvor skal? Nå skal vi stå og spille golf, og klokka er nå kvart over åtte. Vi skal spille ni hull nå. Fra ti til 18. Ja. Det blir jo... Det blir gøy. Håper vi. Tror vi. Håper jeg, tror jeg. Nydelig! Kjempebra, Johan. Siden jeg plasserer deg. Hva du kaller det meste verket? Ole Marius. Er du klar? Jeg ble truffet av peggen. Kom igjen, fortsett. Kan ikke gi deg noe. Ta den ballen der. Jeg er sliten. Du skjøt bare peggene på det siste. Vi er på vei til Holmenkollen. My home place. Her bor jeg, da. Alva! Hvordan går det med Ferrarien din? Krasjer du den, ja? Jeg kan kjøpe ny til deg. Ok, ja. På onsdag. Så artig det. Må jo ha litt humor med vennene mine. Se hvem som vi kjenner han. Hallo, Arne! Hvor ble han da? Jeg tror han gikk inn. Ja. Han er... Han liker ikke å bli tatt film av. Det var litt dumt å vite da, at han ikke hadde Ferrari, men en BMW. Ja, men han krasjet Ferrari sin. Og han ville at jeg skulle kjøpe en ny. På onsdag? Ja. På onsdag har du jobb? Ja, så da får jeg tjent litt ekstra penger han kan få med turbodiesel. Og kanskje GPS. Så var snill da. Nå kommer vi snart til... Så dere er gode venner med andre år? Nei, jeg kjenner oss litt. Når vi ser opp i åpnen her nå, så er det noe... Der ser vi en heiskran. Å, bare vent litt. Nå titter jeg frem oppe i skogen der, min private hoppbakke. Nei, så er det du, japanere! Ser du, japanere? Vi står på toppen. Da ses vi når vi er oppe der. Se hvor mange folk som venter da. Hvorfor må vi vente? Nå kommer tenner nå. Hallo, Kristoffer! Kan du kjøre oss opp litt opp? Vi har VIP. Tierskortet i fremme heisen. De fikk da egen heis. Som ikke de andre turisterne får, sånn som dem. De måtte vente 2,5 timer. Vi har ventet... Det er ikke sånn som skihoppere, der kan ta 8, mens her kan bare ta 6. Hvorfor det? Jo, for den er...
bussen her er jo drittunge. Så etterpå skal vi snikke oss inn til midtstopp. Se, de folkene må stå opp. De fikk da heisen. Nå er vi oppe på kjøkkenet inne i Holmenkollen. Ja, det er klart. Selvmordsskål. Hva løver dere selvmord? Nei, vi baser opp. Hæ? Og vi ser hjemme herfra, kanskje. Du kan jo klatre opp der også, da. Ja, vi kan klatre opp. Ja. Der nede golfbanen. Den spilte dere på i sted. Mitt stua. Nei, da glad ikke jeg å montere stålkabelen her. Ja, liksom, den der stålkabelen er jo bare farlig, for hvis man skal hoppe her, så kan man jo snuble inn. Ja. Kan vi skippe deg? Der ser du. Der faller russeren. Så drikker jeg en stav. Gi har du begynt å filme? Ja. Ja. Hva er planen? Vi skal inn i midtstua. Ja, planen. Det er vaktet vårt. Ja, jeg ser plutselig at vaktet. Planen er egentlig bare... Nå stikker han, nå stikker han! Nå stikker han! Nå kjører vi, nå kjører vi. Vi må vente til han liksom er... Nei, nå kommer bilen. Og så, når vi har kommet inn gjennom gjerdet, så må vi komme på andre siden. For de pleier alltid å arbeide der. Ikke der. Ok, nå står den bilen. Nei, han står og det er paparazzi. Nei, faen, nå er jeg på do også. Og så, hvis noen kommer og ser oss, da løper vi bare som faen ned dit til den der... Du ser det lille... Det gjerdet står på skrått, der går det vei inn og så ut. Det er plan B. Det er plan B. Steinar, der kan vi si det blir den første sides oppslag i Se og Høres, hvis vi vil ta det. Vi klarte det. Vi kom oss opp til midtstua. Se her. Ser du bra? Nå er det noen som filmer oss der borte da. Faen! Hvor? Nå stikker vi. Hvor er noen som filmer? Hvor er noen som filmer? Ok, kom inn. Nei, dere... Skjert dere. Ja.